dæven for en jobb vi legger ned da. Vi gjør det jo vanskelig for oss selv, både i forhold til mål at vi blir en mann mindre, men i dag jobber vi for andre i 90 minutter, 90, ja, nesten 100. Så det, og det er klart, det må bli sjanser imot når, når kampen blir som den blir, men men vi vinner fullt fortjent. Vi, vi har jo to i stanga i tillegg når enda vi er nede i 10 mann, så det, så, så gutta, det er beste arbeidsprestasjonen jeg har sett av gutta i år. Men du snakker vi, du også la ned en formidabel innsats her i dag. Ja, da, men det blir jo liksom, liksom konsekvens av spill også, at, men det var godt å få inn noen redninger nå. Og føler, jeg føler det har vært for mye stang ut i mange kamper som har ligget og bikket litt, så da, i dag treffer vi, og da, da blir det 3 poeng.